På biblioteket kom jeg over ei spennende bok. Spennende fordi hun er skrevet av en mann som for over 100 år siden var godt kjent i Kristiansand, men er totalt ukjent for de fleste av dagens kristiansandere. Boka inneholder beskrivelser fra Kristiansand og landet rundt og innenfor, og er utført av en mann som i tillegg til å kunne skrive, også var en dyktig fotograf. Kombinasjon av tekst og bilder gir oss derfor verdifull kunnskap om deler av Agder for 100 år siden. En smakebit fra bokas omtale av Evje lyder sånn. Efter at toget er kommet over broen, iler det gjennom en lang furuskov, og et par minutter efter er det fremme ved Evje stasjon, 67 kilometer fra Kristiansand. Like ved denne stasjonen, en av Setesdalsbanen mest trafikerede, ligger det lille fortreffelige Hotell Dølen. Derfor tiden eies av frøken Dina Syvertsen, som utmerker seg ved proppert stell og god velserveret kost. Sommeren igjennom er der derfor stadig en mengde gjester og faste landliggere. Bageri for alle slags brødsorte, samt et velassortert landhandleri. Stasjon for rikstelefon og skysstasjon. Nybygginger foregår rundt omkring, og fra hotellet som fast stasjon kan man gjøre en mengde kortere eller lengre rundturer, like som de tett sønnen for hotellet liggende store furumoer byder på en intens fureduft og en mengde prektige skovstier og veier, kommer man lettest inn ved å gå jernbaneovergangen tett nedenfor Gullestads landhandleri. Hvem var han så, denne August Abrahamsson? Født i Kristiansand 10. august 1842, eksamen fra Holt Seminar, lærer i Kristiansand fra 1863 til 1914, dessuten redaktør av Fedrelandsvennen fra 1876 til 1886, redigerte også Søndenfjelske Avis, var en mangfoldig og begavet mann som ble en legendarisk skikkelse både i Kristiansand og traktene omkring. Ikke minst på grunn av sin virksomhet innenfor Kristiansand og Oppland Turistforening. Her var han gjennom 27 år fra 1888 til 1915, blant annet styremedlem, sekretær og formann. Ca. 275 av hans negativer fra Kristiansand og omegn ble overtatt av fotograf Arnstein Hasås i Kristiansand i 1963. Denne samlingen har vært hos Vest-Agder-museet siden 1988. For få år siden kom det flere bilder fra August Abrahamsson for en dag, da Setesdalsmuseet fikk en samling på rundt 800 glassplatenegativer og papirkopier fra et oldebarn av August Abrahamsson i Oslo. Dette gjør at vi nå har en nesten komplett samling av August Abrahamssons bilder. Ofte hadde han med seg familiemedlemmer for å hjelpe seg med tungt fotoutstyr og til å skifte glassplater ved hjelp av medbrakte, lystette poser. Og ferdselen til lands og til vanns foregikk ved hjelp av lokale skysskarer, med kløv, med tog, med hest og vogn, eller med dampbåt. Mange av bildene har svært så nøyaktige notater, som dette, hvor Abrahamsson i sin notatbok har skrevet: «I tunet ved Bjørnevannshytten klokken 7.30 torsdag morgen 17. juli 1902.» Eller dette, «Mylla eller Mølla ved Fennefossen». Hans Nilsen Hauge med flere hadde her en papirmølle. Da den gikk med underbalanse, solgtes den til kaptein Jæger, som lot den flytte til sin gård Jægersberg ved Kristiansand. Papirmøllvannet har sitt navn etter den. Og her er Jægersberg. Lokalt engasjement viser han med teksten til dette bildet.
parti ved Ravnedalskjønnas vestre side, mot stedet hvor nå general Wergeland-statuen står. Dette vakre parti er nå borthugget av byselskapets uforstandige bestyrelse under arkitekt Frøliks styre. Og sånn kan vi fortsette, med bilder fra land og strand. Bildene til en allsidig fotograf fortjener å bli sett. Bilder som ingen får se, har ingen verdi. Hvis de 23 bildene du nå har sett har gjort deg nysgjerrig på mer, så finnes det ytterligere 900 bilder fra August Abrahamsson. De finner du på Digitale bilder i Vest-Agder. dbva.no